Velkommen til en helt spesiell episode av Hver gang vi møtes. I løpet av 6 sesonger har over 40 norske artister hyllet hverandre med personlige tolkninger av hverandres sanger. Til sammen har over 250 låter fått et nytt liv. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Du, jeg vil prate litt med deg. Vi har møtt noen av artistene på nytt. Hvordan var det å dele personlige historier med hverandre og hele Norge? Og vi skal få et gjensyn med noen av de største musikalske øyeblikkene. Det jeg virkelig digger med Hver gang vi møtes, er at alle skal få skinne. Det var råeste jeg har vært borte. Hvor gode venner ble vi egentlig, og da kan jeg bare bekrefte at enda bedre enn dere tror. Du er pappas dag. Du er så forstått. Har du ikke brukt en hel dag på det her? Vi har det. Jeg har fått mange spørsmål om hvordan klippet dere til at dere kjente jo hverandre ikke da? Jo, vi følte vi kjente hverandre fra dagen. Så her er det litt vindsurfebrett. Det er rett og slett å kaste seg i det. Ja, da var jeg skuffet på produksjonen, husker jeg, fordi det begynte jo med at jeg var helt sikker på at vi fikk lov å kjøre vannskuter, hele gjengen. 7 vannskutere. Og så fikk jeg beskjed om at ja, men det er litt vanskelig, fordi det er ikke alle naboer som liker det, og jeg er jo så glad i vannskuter. Jeg gleder meg til å være skikkelig sånn Baywatch-fyr som visste hva han snakket om og sånn. Og så var det plutselig sånn paddleboards som jeg ikke hadde noe peiling på. Så det ble jo veldig diffust til slutt, men det endte jo opp i mye glede. Det var et skikkelig stup, Eivind. Nydelig. Jeg har aldri gjort det før. Det var det. Da Elg sang Hjernen er alene, så det øyeblikket som er sterkest for meg, er hverken at min sang blir sunget, eller at jeg synger sang. Det er det at en stor kunstner gjør stor kunst. Jeg har suttet litt som en uke vi har blitt kjent nå. Det skjer så mange fellestrekk som mest sannsynlig skyldes at vi kanskje er litt samme generasjon. Ja. Og det tar meg igjen videre til den låten som jeg skulle. Den heter ganske enkelt Hjernen er alene. Det er midt på dagen. Jeg er alene i huset. Jeg var jo 18 år bare, og i 29. mai dør mor, og det ble en sånn der tung ting som jeg ikke da hadde kanskje noe språk for å kunne henvende meg til mine brødre på, som jeg ikke orket å sette ord på overfor dem heller, og da kom det de 3 ordene da, hjernen er alene. Altså, det er umulig å skjule følelser for meg i det øyeblikket der. Og jeg er veldig flink til å skjule følelser. Det var bare det vakreste jeg hadde hørt på en veldig depressiv måte. Jeg håper i hvert fall at Lars Lillo følte det samme med Elg som da jeg følte med
Sigvart, da han sang 13 hester, at ok, denne musikeren får slå meg 110%. Det var et dikt som mamma leste til meg da jeg var liten, som gjorde veldig sterkt inntrykk på meg, og som jeg alltid tok opp i bevisstheten hver gang jeg holdt på å gi opp. Så tenkte jeg på de hestene som svømmer i havet, og det er null sjanse for å overleve, men de svømmer og svømmer. Og håpet er det siste som dør, da. 13 hester svømmer langt til havs og venter på at hjelpen kommer. Skipet sank, nå er de helt forlatt, og dagen ubønnhørlig omme. De berger seg, alle mann ombord, før skipet satte kursen mot bunn. Må stå og se en kamp på liv og død, en søken etter faste grunn. 8 hester svømmer langt til havs og vet ikke at det er forgjeves. De holder på så lenge der er liv, en gang så sterk og rå, men plutselig så små. Noen av de sakker akterut, sluges opp av mørket og av hav. Men hva gjør det en time fra og til, når alle svømmer mot sin egen grav? 4 hester svømmer langt til havs og kjenner løpet snart er over. De lengter etter hvileros og fred og et evig liv i gress og kløver. Et rop om hjelp, men det hjelper ingenting. De svømmer uten mål, de svømmer rundt i ring. De føres nå mot land av en barmhjertig strøm. Nå reger de mot land, men bare i en drøm. Stiger opp mot land, den siste rest av krefter brukte han til å svebe seg møysommelig av sted mot en kløvereng av hvileros og fred. Noen hester svømmer langt til havs og tenker sånn skal livet leves. Enten sterk og rå eller bitte små, og hvem vet hva som er forgjeves. Så vakkert. Det er en veldig vakker sang. Tusen takk. Så god. Det var rørende. Det var Det sterkt. var så bra tekst.
Jeg blir ikke lettrørt. Jeg har tatt på meg et sånt ytterskall i livet, sånn at ingen kan såre meg, eller komme inn på meg på godt og vondt. Jeg husker at den låta her ble skrevet i den tiden da jeg ennå blindt stolte på mennesker, og uansett hvor mye slemt jeg fikk høre, så ga jeg bare masse tilbake, og håpte på det beste i alle. Da jeg hørte den sangen, så tenkte jeg på den tida. Jeg har jo vært fan av Dance with a Stranger lenge. Så har jeg fordypet meg i solomaterialet ditt. Men så artig. Den siste, og nå merker jeg veldig nervøs her. Det er en sang som heter Lucky One. Lucky One, ja. Ja, det er jo veldig artig, ja. Jeg har en sånn skapcountry-Alex inni meg. Altså, jeg liker å ha knekk i stemmen, og nå har jeg eksperimentert med så mange sjangre at folk ofte blir overrasket når jeg gjør noe nytt. Da. Jeg bare ville eksperimentere med litt, både med meg selv som musiker og med låta. Hey little bird, what did you do last night when the fireworks were lighting up the sky? Up in a tree with a smile on your face, telling jokes about the human race. Hung over in my hammock on New Year's Day, waiting for a sign in the clouds some way, but only gray skies could prove me wrong, until you came along and you sang me this song. Bird on the wire, you're the lucky one. You can fly away into the morning sun, while me and myself are stuck right here, and most likely I'm gonna get nowhere. Guess you don't know why you're the lucky one. See from above and flying must be fun. God gave you a purpose in life. I got one too, but never got it right. Bird on a wire, little friend of mine. Go and fly away into the morning light. I hope you don't find me sitting here next year, waiting for the day I'm gonna get somewhere. Bird on the wire, you're the lucky one. You can fly away into the morning sun, while me and myself are stuck right here, and most likely I'm gonna get nowhere. Bird on the wire, you're the lucky one. You can fly away into the morning sun, while me and myself are stuck right here, and most likely I'm gonna get nowhere. And most likely I'm gonna get nowhere. I'm the lucky one. I'm the lucky one. Så artig da. Tok en helt ut i et helt annet landskap. Jeg følte at det var et område jeg vokste masse på. Og forstå nye sjangre, og ikke minst lære meg å like dem, og til og med kanskje sette en fot inn i dem, sånn at jeg kunne liksom få min vri på nye sjangre. Det synes jeg var priceless, altså.